en deltaker har mer enn nok med å holde nervene I sjakk. Espen Hagen heter jeg, kommer fra Bodø. Jeg utdannet pilot, men jobber for tiden I et flyselskap som heter Norwegian. Der jobber jeg som kabinsjef nå. Jeg har aldri sunget for så mange mennesker før, men jeg føler at det det riktige for meg å gjøre det jeg gjør nå. Og jeg elsker å stå på I scenen. Nei, nå jeg så nervøs på å dø. Så jeg klarer egentlig ikke å tenke. Det eneste jeg tenker på, det liksom ikke gjør på meg. Akkurat nå. Hei, Espen. Hvordan puster du tungt? Musikk livet. Altså, livet uten musikk, det jo ingenting. Og den har reddet meg både I sorg og I glede. Arms cross-checked. Sliced arm and cross-checked. Cool. Okay. There you go. Here we go. Lykke til. Takk. Hei, hei, hva heter du? Espen heter jeg. Og hva driver du med? Jeg står nå her nå. Hva gjør du sånn ellers? Sånn ellers jobber jeg I et flyselskap som heter Norwegian. Har du noen drøm? Drømmen min å kunne leve mitt liv på en scene som dette. Det min drøm. Så enkelt det. Og hva skal du gjøre der? Der skal jeg synge blant annet den sangen som jeg tenkte å gjøre I dag. Og sangen heter Don't Stop Believing. Vær så god! We're just a small time girl. Took the midnight train going anywhere. Just a city boy, born and raised in Oslo City. She took the midnight train and goes on and on and on and on. Strangers waiting up and down. Jeg synes du synger som en drøm. Du har skikkelig bra trøkk, og du har en fin tone, og du har til og med mikrofonteknikk. Det bra! Der noe med deg som bare stråler glede. Takk for det. Publikum jo enig det her. Der du vil dette så mye, du. Jeg synes du skal ringe sjefen din I Norwegian og si at du har tenkt å slutte, ja. Jeg synes du skal fortsette å stå på sånne scener, ja, og eie et publikum som du gjorde her nå. Du jo en stjerne, hvor måten du tok hele rommet på. Ok, da skal vi stemme. Norske talenter. Talenter betyr å ha en gudegave. Du har en gudegave? Jeg sier ja. Uten
ingen tvil vil jeg se deg igjen, og jeg vil se deg glittre enda mer. Det er et ja fra meg! Utstrålingen din, smilet ditt, alt sammen, energien din, så klart er det ja. Tusen takk! Gratulerer, det bildet av norske talenter! Jeg tror vel du kan være Norges neste talent. Håper det. Det hadde vært så deilig. Nå skal jeg bare suge på den karamellen. Ja. Gå ut og feir. Det er en glede å ha deg her. Takk for det. Vi ses igjen. Ja, ja, det gjør vi. Ha det. Ha en herlig tid. Herregud. Ja. Ha det. Don't stop believing.